Og så er Kina på vei inn til kølleøving, og vi slår fast at Sovjetunionen fikk 10 blank for komposisjon og 960 for utføring, og hadde 1905 fra før, sammenlagt 38-65, og klar førsteplass så langt før Spania. Kina er også god topp, hadde 18-95 i første gjennomkjøring. Den kinesiske innsatsen i dette VM har vel kanskje ikke vært så god som den tidvis har vært før i internasjonal sammenheng i sist VM i 87 i Varna. Da var Kina kjempegode, og det var veldig positivt for RS, rytmisk sportsgymnastikk, at landet i Asia også begynte å komme så sterkt. Så var det altså litt skuffende nå at Kina ikke har vist så godt igjen. Vi så Japan levere god innsats, og ellers er både Nordkorea og Sør-Korea representert her i Jugoslavia. Og det er jo en idrett som av mange grunner synes jo vel passer godt for ja, det vi oppfatter som asiatisk kultur. Så det er jo å håpe at Kina kan komme sterkt igjen. Og 1895 i første gjennomkjøring var jo slett ikke dårlig. Så langt her ser det jo bra ut. Jentene heter Wang til fornavn, og ei Tang og ei Shan. Og hvis vi ser at de andre heter Xiao og Su, så er vi på fornavn med hele den kinesiske troppen. Gjennomført uten noen feil som et såpass utrent øye som mitt greier oppdager. Får vi se hva dommerne gir for komposisjon og utføring her da.